Anvendt statistikk. Kapittel 7. Statistisk inferens. Fra sannsynlighetsteori til statistisk inferens. Sannsynlighetsteori, når vi starter med det, så kan vi i denne videoen her, så skal vi da se på to situasjoner. Det ene er den ideelle verden, når vi kjenner sannsynligheten P, altså når vi kjenner sannsynlighetsfordelingen P av x lik x. Og i en ikke-ideell verden, der altså sannsynligheten er ukjent, altså der sannsynlighetsfordelingen P av x lik x da, til en stokastisk variabel, er ukjent. Så det er disse to inndelingene vi skal ha i denne videoen. Statistisk inferens, også kalt statistisk induksjon, det er en prosess å ta konklusjoner fra en populasjon ut fra et utvalg i denne populasjonen. Og her har vi brukt en del begrep som vi skal definere litt senere i videoen her, men jeg starter likevel med statistisk inferens, slik at dere får en feeling om hva det er. Det er altså å trekke konklusjoner fra en populasjon, men utifra da et utvalg. Det er det statistisk inferens er, og så skal vi definere det litt mer presist snart, men jeg vil at dere skal ha det i hodet hva statistisk inferens er, siden vi bruker det begrepet ganske frekvent i denne videoen. La oss nå starte med å bare definere en stokastisk variabel, der vi ser på en stokastisk variabel x, og at det er en sånn ja-nei-situasjon om en tilfeldig valgt pasient av alle pasienter som har sykdommen, blir frisk eller ikke. Altså x-ene her er frisk eller ikke frisk, ja eller nei. Matematisk så kan vi definere x på følgende måte. X, og så får vi da en delt forskrift sånn som dette, der det på ene siden er da en ener. Det betyr dersom den tilfeldige pasienten blir frisk med en sannsynlighet p, og null hvis ikke. Det betyr at da har den sannsynlighet 1 minus p. Og legg merke til det, hva en stokastisk variabel er. Den er utstyrt med både en verdi og en vekt. Og verdien er 1, og vekta assosiert med 1 er p. Og her er også en annen verdi, nemlig 0, og den er da assosiert med sannsynligheten 1 minus p. Så den stokastiske variabelen kan ha forskjellige verdier, der hver enkelt verdi har en vekt, altså har en sannsynlighet, i dette tilfellet p og 1 minus p. Dermed så er x'en det vi kaller Bernoulli-fordelt med en vinningssannsynlighet p. Og i en ideell verden, når vi har sannsynlighetsteori, så kjenner vi da p-en. Det er i den ideelle verden der p-en er kjent. Og sannsynlighetsteori handler om hvilke konklusjoner man kan trekke ut fra alle pasienter med sykdommen, gitt at vi ideelt sett kjenner vinningssannsynligheten p, eller sannsynligheten p for å bli frisk. Så da er det noe vi kan si om alle pasienter som er i den pasientgruppa som vi ser på. La oss for eksempel anta at p er lik 0,8. Det betyr at sannsynligheten for å bli frisk er 80%. Da ser vi at x-en, den stokastiske variabelen, er da Bernoulli-fordelt med p lik 0,8, og da vet vi hva sannsynlighetsfordelingen er, for da vet vi at sannsynligheten for at den blir frisk, altså 1, er 80%. Hva er sannsynligheten for at den ikke blir frisk, altså 0? Jo, det er da 20%. Og som sagt, 0,8 pluss 0,2, det blir 1, så dette her er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Problemet med sannsynlighetsteori, det er at p-en er ukjent. I realiteten så kjenner vi ikke vinningssannsynligheten p, eller bli frisk sannsynligheten p. Altså, sannsynlighetsfordelingen p av x lik x er ukjent. Det betyr at vi vet fortsatt at den er Bernoulli-fordelt, så det vet vi. Men den vinningssannsynligheten, eller bli frisk sannsynligheten, den er ukjent. Derfor så vet vi ikke hvor høy denne søyla er, og vi vet ikke hvor høy denne søyla er, altså ukjent for oss. Så hva gjør vi? Uten sannsynligheten p,
så kan vi heller ikke trekke konklusjoner om mengden av pasienter som kunne tatt medisin, og da står vi litt på bar bakke. Med andre ord, vi er nødt til å finne denne vinningssannsynligheten, eller vi er nødt til å finne den bli frisk-sannsynligheten. Vi må finne da fordelinga, og det gjør vi ved en såkalt statistisk forsøksrekke. Og da, for å finne sannsynlighetsfordelinga og en statistisk forsøksrekke, så gjør vi fire steg. Steg 1. Vi gjør et tilfeldig utvalg fra populasjonen. Vi skal straks definere disse begrepene her, men først gå gjennom stegene. Steg 2. Vi skal gjennomføre forsøksrekka. Steg 3. Vi skal da gjennomføre noe som heter beskrivende statistikk. Og til slutt, fjerde steget, så finner vi da sannsynlighetsfordelingen som vi er på jakt etter. La oss nå starte med noen definisjoner, for vi har introdusert en del begrep uten å definere dem, og la oss starte med populasjon. Populasjon, det er altså den totale mengden av objekter eller data som vi ønsker å analysere. Dette er da et eksempel på det vi ser på hele populasjonen. Det kan da for eksempel være hele Norges befolkning, eller for eksempel da alle som har en, i hele Norge som har en spesiell sykdom. Definisjon av utvalg. Et utvalg er en delmengde av populasjonen. Det vil si en samling av data som er hentet fra populasjonen. La oss prøve å visualisere. Jo, vi ser da på hele populasjonen, som er hele den populasjonen vi ønsker å si noe fornuftig om, så har noen felles egenskaper. For eksempel da alle pasienter som har en viss sykdom. Men så gjør vi et utvalg fra dette, og gjør et såkalt sampling, det vil si vi tar prøver fra dette her. Så hvis vi da ser på en pasientgruppe som består av 100 000 personer, så er det veldig mye, men så tar vi et utvalg på kanskje bare 1000 pasienter, og det er et utvalg. Av de 100 000 pasienter, så gjør vi altså et utvalg på bare 1000. Og det er da utvalget vårt, 1000. Men de er hentet fra en store gruppe, populasjonen. Så hva er da statistisk inferens? Statistisk inferens, det er å trekke konklusjoner, enkelt sagt. Det er altså å trekke konklusjoner om populasjonen basert på forsøksrekken som blir gjennomført. Altså, vi trekker da konklusjoner på hele, for hele populasjonen, den store gruppa, altså den pasienten som var 100 000. Så det betyr er at vi har den store pasientgruppa, la oss si 100 000 personer, som har en viss sykdom. Vi gjør et utvalg på for eksempel 1000, og da tar vi prøver på det her, sampling, som det heter. Og da prøver vi å trekke konklusjoner basert på det utvalget, men siden vi har da gjort et utvalg som er tilfeldig, så kan vi da også trekke konklusjoner som også gjelder for hele populasjonen. Så vi trekker da konklusjoner basert på utvalget, men siden det er tilfeldig, vi skal snart definere et tilfeldig utvalg, så kan vi samtidig også trekke konklusjoner for hele populasjonen på 100 000. Men litt forenklet sagt, statistisk inferens er å trekke konklusjoner. Eksempel. Altså, det her med statistisk inferens, det skal vi da se på i kapittel 8 om estimering og konferensintervaller. Vi skal se på det i kapittel 9, statistisk inferens, som dreier seg om hypotesetesting. Og vi skal også bruke statistisk inferens i kapittel 10 om regresjon. Så vi skal bruke det ganske ofte, så det dreier seg om rett og slett å trekke konklusjoner basert på en populasjon, for en populasjon. Så la oss nå endelig definere det vi mener med tilfeldig utvalg. Et tilfeldig utvalg er et utvalg fra en populasjon som er valgt slik at det er lik sannsynlighet for at hvert enkelt objekt i populasjonen er trekt. Og det er uavhengig av de objektene som har blitt trekt.
Så det er bare at vi gjør et tilfeldig utvalg, som det intuitivt vil si. Vi bare trekker tilfeldig fra ei urne, kan du si. Og det her med lik sannsynlighet, da er vi litt mer presis. Det vi også kan tenke oss da, at hvis vi har ei urne med kula, og det her er jo ei urne, kan du si, da er kulene i urna like stor. Og det ser vi også her nå, at disse her er like stor. Så den visualiseringen her er bra å faktisk huske på hva tilfeldig utvalg er. For vi ser også at kulene er like stor, og det kan vi tolke sånn at det er like stor sannsynlighet for å velge hver av disse, sier 100 000 pasienter. Og så får vi da 1000 pasienter her, som er da et tilfeldig utvalg fra den store populasjonen på 100 000. Nå vil jeg gi et eksempel på det som ikke er tilfeldig utvalg. Det er bare for å illustrere, for det er så viktig det her med tilfeldig utvalg, at vi vil gi eksempler på hva det ikke er. Et eksempel da er at vi antar at vi trekker da 100 pasienter, men vi trekker da pasienter kun som er kvinner. Vi har fremdeles et utvalg, men det er ikke tilfeldig, for vi har ikke valgt tilfeldig, for da kan vi generelt få både menn og kvinner. Vi har gjort et spesielt utvalg med spesielle føringer, så det er ikke tilfeldig lenger. Det er fortsatt et utvalg, men det er ikke tilfeldig. Vi har bevisst sett bort fra alle mennene i populasjonen, så det betyr ikke tilfeldig. Så her er det da et utvalg på 100, og vi ser at det er bare kvinner, så det er da ikke tilfeldig utvalg. Anta at vi for hver trekte pasient inkluderte eventuelle slektninger som også hadde den samme sykdommen, så da er det ytterligere en begrensning, ytterligere en føring. Vi ville da hatt en avhengighet mellom forsøkene, og dermed ville vi kunne lede til feilaktige konklusjoner for den totale populasjonen. Utvalget er altså ikke tilfeldig. Så du ser, det er to ting som bare er oppfylt, eller her har vi brudd på to ting som må være oppfylt for at det skal være tilfeldig. Vi har brudd på det at vi velger bare kvinner, som gjør at ok, da er det ikke tilfeldig lenger, for at hvis det var tilfeldig, så kan vi bare trekke en hvilken som helst pasient, uansett om det er menn eller kvinner. Og i tillegg så har det en avhengighet. Vi har altså tatt bare pasienter som har også en la oss si, arvelig sykdom i familien, så da er det ytterligere føringer, så da har vi en avhengighet, og derfor så er det absolutt ikke et tilfeldig utvalg. Så både her og det her gjør at vi ikke har et tilfeldig utvalg her nå. Så skulle vi hatt et tilfeldig utvalg, så må vi velge tilfeldig uansett om det er menn eller kvinner, og skulle vi hatt et tilfeldig utvalg, så må vi bare trukke en tilfeldig pasient uansett om de har en familiehistorikk av sykdommen eller ikke. Men her er det på en måte brudd på begge dem, derfor så er det ikke et tilfeldig utvalg. Så la oss bare visualisere det vi har sagt. Vi har altså en populasjon, og vi har et utvalg. Den populasjonen er liksom generelt en stor populasjonsmengde, og vi gjør da prøver, sampling. Prøver tar utvalg, sampling, fra den store populasjonen, og får en da en litt mindre utvalg, litt mer håndterlig. Så prøver vi å trekke konklusjoner basert på den litt mer håndterlige utvalget. Å trekke konklusjoner betyr inferens, og hvis det her er tilfeldig, så vet vi at konklusjonene trukket fra den litt mindre gruppa, utvalget, det er den samme konklusjonen vi også kan si om den store gruppa, forutsatt at vi har gjort tilfeldig utvalg. Altså at utvalget her er tilfeldig, så vil konklusjonene på den lille gruppa også gjelde for den store gruppa. Eksempel, la oss ta 100 tilfeldig valgte pasienter, og nå tar vi ordentlig tilfeldig valgte pasienter. Og da er det fire steg for å finne sannsynlighetsfordelingen, og det gjør vi som sagt ved en forsøksrekke. Steg 1. Tilfeldig utvalg. Trekk tilfeldig utvalg av for eksempel 100 pasienter fra populasjonen av pasienter med antatt samme sykdom. Så la oss si, det er bare helt hypotetisk sett, at det er 100 000 pasienter i Norge som har en spesiell sykdom, og av de 100 000 pasientene så trekker vi 100.
For dette er mye mer håndterlig å se på 100 pasienter enn 100 000. Steg 2. Gjennomføring av forsøksrekka. Gi de 100 tilfeldig utvalgte pasientene den nye medisinen og observer hvilke pasienter som ble friske og hvilke pasienter som forble syke. Da er det gjennomføring av forsøksrekka. Vi gir dem medisin og observerer. Steg 3. Beskrivende statistikk. Beregn nøkkeltall for de observerte dataene og forsøkene, det vil si beskrivende statistikk. Og hva er så nøkkeltall? Jo, det kan være median, gjennomsnitt, typetall, variasjonsbredde, empirisk varians, empirisk standardavvik, kvartilavvik. Så det er altså både lokaliseringsmål og spredningsmål, begge deler. Steg 4. Da finner vi den faktiske sannsynlighetsfordelingen. Basert på steg 1, 2 og 3 ovenfor, formulere en statistisk modell og finn den statistiske fordelingen P av x lik x basert på det vi har gjort ovenfor her. Så det fjerde og siste steget, da kan vi utifra det vi har funnet her, faktisk da finne sannsynlighetsfordelingen og et estimat for det. Så da ser vi hele dette her, alle de fire stegene, det er det vi kaller en statistisk forsøksrekke, og det er disse fire stegene her vi skal se på i dette kapitlet, og vi skal lage en video for hvert enkelt av disse stegene her, så dette her kan vi se på som en introduksjonsvideo, der vi definerer begreper, der vi definerer prosessen, og så skal vi se spesifikt og en video per steg senere i det kapitlet her. La oss nå bare visualisere det vi mener med statistisk inferens, altså det å trekke konklusjoner. Jo, vi har en populasjon. Så gjør vi et utvalg av en populasjon, og utvalget er det ofte mye mindre enn selve populasjonen. Så trekker vi ut det utvalget og studerer og ser litt nærmere på det utvalget. Vi gjør altså et tilfeldig utvalg her, og basert på det så kan vi konkludere basert på utvalget. Og hvis utvalget er tilfeldig, da skriver det eksplisitt tilfeldig utvalg. Og hvis det utvalget er tilfeldig, da vil også konklusjonene som vi trekker for det lille utvalget, for eksempel 100 pasienter, også gjelde for hele populasjonen. Og det er det som er poenget, at den konklusjonen vi trekker fra det lille utvalget, gjelder også for den store populasjonen, forutsatt at vi har et tilfeldig utvalg, når vi gjør et tilfeldig utvalg her. Så la oss oppsummere denne videoen. Vi har sett på, altså startet på sannsynlighetsteori, og da, i en ideell verden, så kjenner vi da P, men verden er som kjent ikke ideell. Og i en ikke-ideell verden så har vi ukjent P, så da er det spørsmålet, vi må finne den P-en her, og det er det de fire stegene i det vi har snakket om i denne videoen her, dreies om. Vi skal altså finne sannsynlighetsfordelingen, og det gjør vi ved en såkalt statistisk forsøksrekke, som består, som vi har sett av tidligere, fire steg. Steg 1, vi gjør tilfeldig utvalg. Tilfeldig er viktig her. Steg 2, vi gjennomfører forsøksrekken og observerer om for eksempel at pasientene har blitt friske eller ikke. Steg 3, vi gjør beskrivende statistikk. Vi finner både lokaliseringsmål og spredningsmål. Steg 4, da vi lager en modell og finner den faktiske sannsynlighetsfordelingen som den statistiske forsøket her og den stokastiske variabelen som vi definerer oss er utstyrt med.